Saga er et norsk verk for ungdomstrinnet. Dette er en revidert utgave av verket Fra saga til CD. Revisjonen legger spesielt fokus på de grunnleggende ferdigheter i lesing, skriving og muntlig kompetanse. Saga består av en grunnbok og en lesebok. Det er med andre ord få komponenter, noe som gjør faget oversiktlig for elevene. I grunnbokas del 1 har vi også et eget kapittel som heter teksttyper og virkemidler. Dette er et kapittel hvor elevene skal trene på å både lese og skrive i ulike teksttyper eller sjangre. I grunnbokas del 2 har vi derimot valgt å gå tilbake til den opprinnelige kronologiske litteraturhistorien. Dette for å sette elevene inn i både den språklige og litterære arven de er en del av. Det er en tydelig sammenheng mellom grunnboka og leseboka. Elevene møter et ikon hvor det står «Over til leseboka». Her kan elevene finne utfyllende og supplerende stoff i tilknytning til det som allerede er gjennomgått i grunnboka. Bøkene er vakkert illustrert med både malerier og fotografier og illustrasjoner. Dette gir elevene en ekstra opplevelsesdimensjon i norskfaget. Skolehverdagen er spennende og hektisk og byr på mange utfordringer både for deg og elevene dine. Arbeidet med saga gjør det enklere for deg å planlegge og gjennomføre norskundervisningen. Det er jo ikke dårlig.